Hallo folkens, hjertelig velkommen tilbake til denne kanalen. I dag har vi med oss Dan, Dan, Dan! Sindre. Ja. Farligste mann i verden. Ja, heldigvis, Sindre. Ja. Bare gi meg den her litt, du. Jeg kan... Ja! Hei! Få tilbake telefonen min! Hvorfor? Jeg skal finne igjen. Ja, i dag er det rap battle, faktisk. Og det her er runde to. Hvis dere vil se... Sindre! Hvis dere vil se runde en, så må dere være på kanalen min. Ja. Vi kan jo vise dere en etterpå. Ja. Og kanalen min heter... Sindre Gamer, så... Ja. Jeg skal skifte navn, tror jeg. Nei, det burde du ikke. Det passer ikke helt. Ok, men da har jeg pinnen sin, ja. Jeg er klar. Ok. Klar! Hvis det ligner... Hvis det alt ligner litt, og hvis de to episoderne ligner litt på hverandre, det da. Ja, det har ikke noe å si, for det her blir på en måte runde igjen, det også. Ok, men... Klar. Runde 1 på kanalen. Ja, ja. Ja, runde 1 på min. Men klar. Ferdig. Gå. Velkommen til runde 2. Du ligner på en gammel mann som må på do. Sjøhest. Men jeg skal vel på en kjempestor fest. Hei, du der. Nå er det bare litt her. Men skal du bare gjøre det der? Jeg tror ikke du har på deg noe klær. I hvert fall så ser det ikke ut som det er fra her. Ikke skje. Det der er stygt. Så i dag har det vært veldig dårlig vær. Men jeg har ikke hatt på meg så mye klær. 1, 2, 3. Thank you.
du skal ta opp. Ja, han skal ta opp. Han skal ta opp. Jeg skal vinne. Jeg skal vinne. Jeg skal vinne. Nei, du skal ta opp. Ja, så... ja, men vi bestemmer ikke hvem skal vinne til dere. Skriv et kommentar, Felte. Kommentar! Kommentar! Kommentar er rar. Ja, dere har nei. Oi! Beep! Beep! Stem på meg. Jeg er beste. Stem på meg! Nei. Vær så snill. Nei. Eller jo, stem på Silja. Ikke bare meg. Silja. Jeg er din beste venner. Stem på meg selv hvem dere stemmer på. Stem på den beste. Det går an å stemme på begge to også. Ja. Men... Da skjer det ingenting. Jo, men... bare vent litt. Uansett... Klokken tikker. Tiden går. Nå er dagen slutt. Og så river av pappas penisår. Og så venter vi til det blir vår. For da kommer vår inn på besøk til oss. Ja. Takk for oss. Klokken tikker. Rikke drikker fra Dovan på Sabeltan. Takk for oss.